Sølvlaken består av tre lange noveller. De handler om jakt på fugl i midtnorske skog og fjellstrøk, om jegeren og hans hund, om grenselandet mellom liv og død, mellom erindring og nåtid, drøm og handling. Jeg kan ikke huske å ha lest mer i intense og innsiktsfulle norske jakthistorier, sier konsulenten om denne boka. Jakthistorier med så vide perspektiver. Egentlig en bok som handler om jegerens psykologi og ubevisste tolkninger. Ikke om jakt, det vedvis, men det å leve videre med innsikter som ikke er til å holde ut.